Landshold. Ja, det är under, lite under meter, 100 meter. Tog han i nacken. Ja, det var. Okej, bara följ med. Ja vel, så er vi framme med bukken. Han er, tror han er stor, jeg tror han er bra. Men se her. Jækla vi, fytt i helsik. Det var gøy jakt. Ja, det var en vittig bra. Skjøv de fra toppen bak tronen der, den steinen der. Det var perfekt. Det er en jækla vidde på den bukken her. Hva nærmer de da? Ja. 10-15 meter på den. Toppen 15. Sjå, den sizen, hæ? Den er jækla vid. Det er fint. Det er i hvert fall den største, altså den mest utlegg av de som har det. Ja. Det er bra. Nå begynner jobben. Ja. Slakting, litt mad og litt bæring. Yep. Kanskje mye bæring. Ja, det blir nok litt bæring.